før vi får Francisco Mørt. Har jo hatt problemer med skader og form, Vellinger. Kjempe for å komme seg tilbake i verdenstoppen og se på denne høyden da, og det over 130 meter. Og et nydelig telemarknedslag på Andreas Vellinger. Et meget, meget flott skihopp i sommerværet i Visva. 130,5 meter. Kommer jo selvfølgelig til å ta ledelsen her, Andreas Vellinger. Får 19,5 som tellende. 57,5 stilpoeng der altså.